Nå pølsene ferdig trekt, så de kan dere da ta og hente ut i røykerommet. Og hjertelig velkommen skal dere være hit til showet. Vi holder gående her i Oslos undergrunn og gjør det vi kan, vi, for å lage et lite show. Ja, hjertelig velkommen, Bernt. Hyggelig at du kommer. Hvordan går det? Er det liv, rei? Bernt her, møtte deg på byen, var det vel? Nei, vi møttes på, nå åpner jeg munnen. På 33? Ja, vi møttes på 33 selvfølgelig. Ja. Og med din utstråling. Ja. Det var helt vilt. Ja, det var moro, ja, det. Ja, men det er for rundt å ha den der måten å approache folk som du har. Hvordan gjør jeg det da? Nei, men altså, du bare sitter. Ja. Og så bare, du sier ingenting, du peker ikke. I kommer til det. Ja, det er sånn, eller, for du kom altså, til meg. Ja, det blir sånn, fy faen, hva svære du har rundt det, det vet jeg ikke. Men jeg bare kommer, jeg blir dratt til det. Kline! Ja, takk for det. Vi skal sjekke luka, Bernt. Yeah! Luka! Oi! I dagens luke så finner vi altså... Er det sånn... Ja, nøgne ø, hvit hjul. Ja, fy faen, skal vi ta den da? Den skal vi faen meg ta. Skal vi ta? Han er helt på rommet her og... Ja, Bernt, hva synes du om nøgne ø hvit? Skal vi si at det er et hint av lakris bak i granen? Ja. Nei, men altså, jeg mener helt seriøst da. Skal vi drite i alt det her, Martin? Du er en helt fantastisk fyr. Jeg har lyst å traktere trommene seg her i dag. Ja. Og spille kanskje min favorittsang. Men du, da skipper vi lykkehjulet, og så tar du trommene. Lykkehjulet! Og så takker vi for i dag, og ønsker dere hjertelig velkommen tilbake i morgen. Med mer show, og jeg tror det blir koselig. Kanskje er det mer folk her. Kanskje har vi mer øl. Jeg vet ikke.